Jeg får mye konsekvenser når jeg ruser. Jeg mister lappen og jobber. Og nettverk, avstand, familie. De vennene du hadde før du begynte å ruse deg. Så jeg har fått en ny start, da. Så den skal jeg ta vare på, da. Thomas kom inn som en ganske beskjeden person. Ikke veldig høylytt, gjorde ikke så mye ut av seg. Han er faktisk den som har kanskje vært med, eller dukket opp mest på trening, en av dem. Sånn som vi ser Thomas i dag, og sånn som vi så han første gangen jeg møtte han, så det virker som han har fått tilbake litt av den gløden igjen, da. Han gir mye, synes jeg, uten at han gjør så mye ut av seg. Nei, jeg var rimelig knekt når jeg kom i behandling, da, og du ruser bort deg selv når du... Når det er rusen, da kommer du lenger og lenger bort fra deg selv. Da. Nå har du vært rusfri i 10 år, og nå ser du meg ikke tilbake igjen i hele tatt. Da. Skal du Anka hjelpe, eller? Ja, du kan få måle opp noe ute. Se hele gangen. Ja. Alle burde jo få en sjanse. Alle har jo vi har lurt feil en gang i livet, og det er ikke noen grunn til at vi ikke skal få en ny sjanse da. Når de er unge og uerfaren, så gjør vi mange dumme ting. Det kom noe materiale i går, da. Det er på kaja, da. Thomas er jo litt beskjeden på en måte, da, men mer beskjeden overfor oss ansatte enn kunder. Det er nesten som to forskjellige personer. Da fann jeg 4-metering, da. Fann du? Ja, 4,20 er den. Ja, kjempegreit. Søkte jeg for et år siden, og så stod jeg på noe ekstra da, i forhold til jobbkonsulenten min, da, og stod på der og gikk jo all inn der da, og sa at jeg ville ha den jobben. Da. Kjempegreit. Ja, bare hyggelig. Takker. Flinke kundeservice. Jeg har jo bestandig prøvd å ta litt sånn samfunnsansvar og få inn folk som har litt problem. Det er jo kjemperessurser, og det er noen av de beste folka vi har kommet inn den veien der. Terrasseskruer er 5 centimeter, går det? Thomas har begynt i Oppsbygg, er en samarbeidspartner av Molde fotballklubb. Når vi startet opp i gatelaget i fjor, så var det en av tingene vi skulle jobbe med. Det vi jobbet med i fjor var å få en kjerne i laget, det har vi nå fått. Her er kraften! Det gjør det at vi kan bygge videre på det nå i år, og prøve å få folk inn i arbeid. Der! Så enkelt er det! Nå er vi inn i barn. Ok gutta, da er ord for dagen. Det er 3 ting vi skal tenke på i livet generelt når vi åpner kjeften på fotballtrening. Er det vi skal si godt, er det nødvendig, og er det sant? Greier vi å føre de 3 tingene, så blir det et kjempelag. Når kommer kontrollag tilbake? Ja. Nå har jeg det veldig bra, og har mulighetene foran meg. Går i fjell og fiske. Og gatelaget da, går der, så får du rutiner og treffer de andre folk i samme situasjon. Da. Det blir et samhold. Da. Glemmer litt om det er så vondt. Da, da jeg var liten, hadde jeg tenkt å bli fotballspiller. Det ble det.